Hjertelig velkommen til et nytt direktesendt program her fra vårt studio i Sandefjord. Dette er Dataprat, og vi har kommet frem til nummer 95. Jeg er Jan Espen Pedersen, og ved min side som vanlig... Hallo, ja. Hallo, Einar Holten. Hallo, Einar Holten. Velkommen, velkommen. Takk for det. Er du klar for nok en spennende time med Dataprat? Yes, som alltid. Ja. Vi skal snakke litt om spill i dag, og det er jo i din bane, Einar. Jeg vet du er veldig spillinteressert generelt. Mm. Stemmer det. Ja, fordi at det er nemlig en spillmesse på gang. Det er da helgen, altså neste helg, ikke nå til helgen, men neste helg. Så det er altså helgen 30. november til 2. desember. Og i den sammenheng så skal vi snakke med messesjef Erling Andersen. Du er med oss på Skype fra Oslo, formoder jeg. Ja, det stemmer. Velkommen til oss i Dataprat-redaksjonen. Takk, takk. Du, vi hadde jo lyst til å snakke litt med deg i og med at det er en stor spillemesse på gang da i Lillestrøm, og altså vi er jo i 2012, er dette da virkelig den første spillmessen som jeg ser det står omtalt? Det kommer litt an på hvordan du ser, hvilken definisjon du har på det. Jeg har jo vært med i spillmiljøet og internettmiljøet siden jeg var på The Gathering første gang i 1996, tror jeg. Du har vært med lenge, ja. Ja. Ja, og da kan du gjerne si at The Gathering er en spillmesse også. Men hvis man har vært på litt utenlandske, så for eksempel noe som heter Gamescom, som arrangeres i Tyskland hvert år, som er en forbrukermesse, som også ligner litt på E3 i Los Angeles, så er det den type spillmesse vi ønsker å lage. Noe som klarer å tiltrekke de største utgiverne, så som Electronic Arts, Ubisoft, Nintendo, Microsoft og Sony PlayStation. Og hvis man ser i det formatet, så har det aldri vært noe sånn i Norge før. Jeg ser at denne messen var vel opprinnelig ment tidligere i november, men ble flyttet på grunn av svenske GameX, var vel det. Er det slik at det er liksom folk i Skandinavia som når det krasjer, så er ikke det så heldig for... Er det for publikum, eller er det for utstillerne at det rett og slett blir dumt å ha to sånne messer så nært i Norge og Sverige samtidig? Det er et godt spørsmål. Det som har skjedd i det siste er at veldig mange bransjer er under press. Det gjelder også spillbransjen. Og som følge av det så er det veldig mange selskaper som legger hovedkontorene sine i enten København, Oslo eller Stockholm. Og veldig mange har valgt Stockholm. Og det er klart for markedsjefer, for eksempel for Activision og sånn som sitter da i Stockholm, så er det mye lettere å prioritere en svensk messe enn en norsk messe, i hvert fall når det arrangeres samtidig. Så da, for å unngå hele den problemstillingen, så flytta vi vår messe 2-3 uker etter GameX i Sverige, så for å unngå hele den problemstillingen. Det er nok lurt, vil jeg tro. Hvordan er det nå når dere har henvendt dere til utstillerne i forhold til at, altså Gathering er vel kanskje kjent for mange av de, men det at det da skal være en stor spillmesse for første gang, hvordan er reaksjonen fra dem? Det har vært egentlig en overveldende respons helt fra dag 1. Første vi pratet med var Electronic Arts i Norge, som sa at det var morsomt at vi ringte akkurat når vi gjorde, fordi de satt akkurat og diskuterte hvordan de skulle gjennomføre sin egen spillmesse i Norge, som da bare kom til å være EA-messe. Så det har vært god helt fra første start. Vi fikk veldig tidlig med oss Electronic Arts og PlayStation, og så har de andre egentlig rullet på. Nå sist signerte vi Nintendo denne uka, så de kom med en 325 kvadrat stor stand og lanserer Wii U i Norge hos oss, så det er jeg veldig stolt av og veldig glad for. Bra timer med datoene, sånn med tanke på lanseringen av den 3D-aftet. Så det er bare flott. Vi var veldig heldige med det. Det tenkte vi ikke på forhånd, men det var noe som klaffet veldig bra. Ja.
Ja, fordi de store spillmessene i liksom, ja, spesielt kanskje i USA da, men kanskje til og med også på Gamescom, så er det jo liksom produsentene prøver å holde igjen litt og ha noen nyheter til disse messene. Er det noen unike ting vi kan vente oss for Norge nå neste helg? Ja, det er det absolutt. Noen ting kan vi prate om, andre ting kan vi ikke prate om. Det, ja, det, vi, kan, det vi kan prate om er at Nintendo selvfølgelig kom med Wii U og en del nye spill, blant annet Super Mario, kom med nytt Super Mario-spill som de skal snakke om på messa. Og så kommer det også alle de andre utgiverne med de nye titlene sine og nye spillene sine som man vil kunne prøve på messen. Så det blir gøy, og det igjen, det er jo noe som man ikke har sett så mye av i Norge før. Ofte har det vært type cosplay-arrangementer og sånne ting, men ikke så stort fokus på å liksom faktisk sette seg ned og spille de nye spillene helt fra før de er sluppet. Det blir bare mer som vanlig Gamescom, at du bare, det er ren forbrukermesse med bare spill og sånn. Er det noen andre ting som dere kan tilby, eller? Ja, vi har prøvd å, hele intensjonen helt siden vi gikk i gang med denne messen har jo vært å lage en samlende arena for alle som driver med spill i Norge. Så enten om du er en profesjonell spillutvikler, om du er en 14 år gammel kid som bare liker FIFA, eller om du er en foreldre som vil utdanne mer om spill og hva de har å si for barna dine, så ønsker vi å lage en messe som tilbyr noe for det. Så på årets messe så vi har alt fra type Barnevakten, en organisasjon som prøver å fortelle om vettig spillbruk, til FIFA-konkurranser hvor du kan vinne premier og e-sport. Så det er en ganske bredt program, og vi også har en del foredragsholdere som kommer for å snakke, blant annet Funcom kom for å snakke om spillutvikling og utdanninger, sånn som NITH kommer for å snakke om hvordan du kan bli spillutvikler og bli spilldesigner. Så selvfølgelig det store fokuset være på Spillexpo som forbrukermesse, men det er også et veldig bredt program som følger. Ja, vi ser jo også på hjemmesiden deres da, det er spillexpo.no selvfølgelig, så har dere jo da begynt å samle sammen de som kommer av utstillere. Her er jo selvfølgelig store navn, de største egentlig. Du kan jo kanskje, hvis du ser noen du vil nevne spesielt her, så er det jo bare å rope ut egentlig. Ja, det er veldig mye spennende. Man ser at konsolmarkedet er representert i form av de tre store, PlayStation, Xbox og Nintendo. Men så har vi også et veldig stort fokus på PC-spill. Så Digital Impuls kommer blant annet, som er en veldig stor PC-butikk, og samme gjør Komplett. Og Digital Impuls, vi setter opp noe vi kaller Spillbingen, som vil bestå av en stor PC-park full av datamaskiner, hvor du kan prøve spill. Og det vil også være sponset av SteelSeries og Mad Cats, som også leverer premier til e-sportskonkurransene våre. Altså, spill i 2012, det er jo så bredt. Altså, du har jo fortsatt hardcore gamers som sitter med en PC, men du har også tablets, du har konsoler, du har mobil. Er det vanskelig å lage en messe da, som på en måte gir et godt tilbud for alle plattformer, for å si det sånn? Ja, igjen, godt spørsmål. Vi er jo både bortskjemte og ikke bortskjemte i Norge. Vi er bortskjemte i den forstand at det er veldig få personer å snakke med. Så det tar cirka 2 uker å jobbe gjennom alle som jobber med spill i Norge. Og det gir selvfølgelig også utfordring i den forstand at man får ikke en like bred messe som Gamescom i Tyskland kan ha. Når det er sagt, så tror vi at vi har fått de aller viktigste med oss. Og også, som du sier, iPhone og iPad, så har vi også norske utviklere som kommer for å vise iPhone-spillene sine, iPad-spillene sine. Så vi føler at man får et ganske godt, i hvert fall overblikk over det norske markedet ved å komme på Spillexpo. Ja. Hvordan er det da med, hva forventer dere sånn i tall, i både i antall utstillere og ikke minst antall publikummere? Er det vanskelig å, det er selvfølgelig vanskelig om at det er første gangen, men... Ja, det er kjempevanskelig, og det er noe av det som vi er aller mest spent på, er å se hvor mange som kommer. Når det er sagt, så anslår vi at det kommer ca. 10 000, og det baserer vi på følgende, at først og fremst at GameX, den svenske messa,
klarer å trekke 28 000 mennesker hvert år, og har gjort det i mange år nå. Og så ser man også messer som The Gathering, som blir utsolgt i løpet av 30 minutter, eller kanskje 30 sekunder, og trekker 4-5 000 personer. Så jeg håper og tror at det kommer ca. 10 000 mennesker. Ja, og for det er jo liksom når det er første gang det er en sånn type messe i Norge, så og mange i Norge har kanskje liksom ikke hatt anledning til å reise til Tyskland, eller til, i hvert fall ikke til USA, og kanskje ikke engang til Sverige, sånn at man endelig når det kommer til Norge, så kan det være spennende å besøke messen da i Lillestrøm, Norges varemesse. Ja, absolutt, og jeg tror også at det som er fordelen med vår messe, som er at igjen det brede fokus vi har gjør at vi vil kunne tiltrekke oss alt fra foreldre til tenåringer. Mm. Så jeg håper og tror at flest mulig møter opp, og at det blir en kjempebra messe. Mm. Er det noen, hold på å si, trenger dere hjelp? Er det noen som kan komme inn gratis ved å hjelpe dere? Trenger dere mannskap? Ja, vi har jo faktisk en artikkel, tror jeg, på hjemmesiden om det også. Men som alle messer så er vi avhengig av å ha frivillige og folk som hjelper til. Så hvis noen er interessert i det, så kan du gå inn på hjemmesiden. Og jeg tror man skal finne en artikkel her som heter frivillig. Og hvis ikke man finner den, så kan man bare sende en mail til meg på erling@norgesexpo.no og melde sin interesse, så får man tilsett et skjema som man kan fylle ut. Mm. Ja, hva sier du, Einar? Du er jo da fra Vestlandet, men jeg regner med du hadde hatt lyst til å ta turen til Lillestrøm. Ja, det var litt kjekt faktisk. Det var litt bedre timing, så det er absolutt vurdert turen, ja. Mm. Jeg tror jeg skal, nå er jo ikke jeg så langt unna da, Sandefjord til Lillestrøm er vel gjort på halvannen time, så jeg tror jeg skal ta meg en tur. Og vi ser veldig frem til denne messen, som altså er 30. november til 2. desember, og det er da ut denne uken og ut neste, og så braker det løs. Så jeg vil tippe du har ganske travlige tider i dagene som kommer, Erling. Ja, det var fint vi gjorde dette intervjuet på kvelden, det passet helt perfekt. Ja. Erling Andersen, du er også messesjef for Spill Expo, og jeg ønsker dere da lykke til med messen, og håper det kommer masse spillinteresserte gutter og jenter i alle aldre, som dere også sier selv. Tusen takk, du også. Yes, lykke til. Takk. Ja, det var Spill Expo, og vi skal holde oss til spill, Einar, fordi at det er jo en liten titel som har hatt lansering nå i uken som har gått, nemlig Call of Duty. Dette er jo en franchise som nå har kommet hvert eneste år, begynner å bli noen år nå, og faktisk er Black Ops 2 den 9. titelen i rekken, du. Ja, det er sjukt. Og fremdeles største titelen i verden, sånn sett. Mm. Ja, ikke sant? Fordi at det her går jo da Activision ut og kommer med noen skrytetall. Det gjør man jo gjerne. Men det er jo ikke uten grunn da, fordi de har altså nå solgt, bare på 24 timer, så har de solgt Call of Duty for $500 million. På det første døgnet, og i kontekst så er det faktisk dobbelt så mye, for eksempel, som Xbox 360 sin titel Halo 4. Da har det riktig nok for en plattform, da. Mm-hmm. Men det er kanskje enda mer riktig å sammenligne med hvordan de tidligere Call of Duty-spillene har solgt på et døgn, og sånn sett så er Black Ops 2 rekord, så det holder, fordi forgjengeren, det er jo liksom rekord for hver titel, da, for hvert år, dette lanseres i november hvert eneste år, og forgjengeren som var Modern Warfare 3, de solgte for $400 million, så det er et ganske stort hakk opp. Hva er det ved denne titlen og franchisen som gjør den så unik, som gjør at alle går mann av huset for å kjøpe seg spillet? Nei, det må egentlig være det at det er en ganske sånn allmennvennlig titel. Da. Det er enkelt å sette seg inn i, og det er en populær sjanger med skytspill. Og
det är sån träff egentligen ganska mitt på bland sånt folk då. Mm. Och speciellt ungdomar då. För det är ett ganska högt som konkurrensspel med multiplayer då. Mm. Så när det är en extremt populär, jag skjønner egentligen inte hvordan den klarar att utvidga sig. Alltså den blir bara mer större och allt sånt där. Mm. Ja, det är i hvert fall rekorder på rekorder, ikke bare salg, men altså, det är ju store events rundt denne releasen. Det var noe sånn som 16 000 utsalgssteder som hadde sånne midnight releases, ikke sant? Hvor det er noe lange køer og det skjer noe ekstra. Mm. Trending topics var det jo på Twitter i en rekke byer, og også en launch trailer, denne som de har kalt for Surprise, er sett over 30 millioner ganger allerede på YouTube, så det er stor interesse. Du har testet spillet, Einar? Ja, jeg har det. Jeg fikk taket, men jeg kan ikke si jeg ble så imponert over spillet. Så litt skuffet, men nå spiller jeg jo kampanjen primært da. Så den synes jeg leverte noe særlig. Men jeg har hørt at multiplayeren er langt bedre da, så det kan en etter hvert begynne å prøve den da, men litt usikker. Ja, for det er kanskje multiplayeren primært som har vært Call of Duty sin virkelig salgsforse, altså det er kanskje det som gjør titlen mest populær. Selvfølgelig så de fleste som kjøper spillet for multiplayer drar vel kanskje gjennom kampanjen en gang først, enten om det er på Easy eller hva det er, bare for å liksom oppleve historien, og så går man løs på multiplayer-biten etterpå. Mm, helt klart. Men jeg synes det er litt interessant enn 500 millioner på et døgn. Hvis du sammenligner med for eksempel kino, da, film og sånn, og de tjener jo ja, kanskje det samme på en hel helg. Mm. Så det er ikke noe. Det er litt sjukt at spillbransjen har eksplodert så mye i forhold til film. Så filmmedium, det sliter med å helt følge, faktisk. Mm. Ja, det er helt hinsides tall, og det får jo bare Activision til å gå i gang med neste Call of Duty antagelig. Det er jo ikke noe grunn til å stoppe nå, og det er jo ikke noe grunn til å tro at det blir noe mindre salg neste år. Men hvor skal man liksom ta titlen? Nå har man vært i 2. verdenskrig, og man har vært i nåtid, og Black Ops 2 er vel litt i fremtiden, eller? Ja, det er litt i fremtiden, ja. Det er vel en ja, 10 år, cirka. Mm. Så ja, nei, jeg vet ikke helt. De bør kanskje gå alt for langt inn i fremtiden, spør du meg da. Men jeg synes egentlig Modern Warfare-retningen er kanskje den sterkeste i serien da. Mm. Selv om enda originalen er ikke slått enda sånn kvalitetsmessig, synes jeg da. Altså, personlig så er det liksom nåtid FPS som appellerer til meg, og det er ikke sant, skal du liksom inn i fremtiden med romskip og ting du ikke har noe forhold til, så kan det vel hende at flere enn meg faller av i forhold til interessen. Det var jo, denne titlen fikk jo sin storhetstid kanskje med Call of Duty 4, hvor de da dro krigen til nåtid. Ja, jeg tror egentlig det var liksom timingen med det hele da, med at det kom på en tid der de fleste var ganske mettet på 2. verdenskrig, 2. verdenskrig da, som da serien originalt ble startet via da. Mm. Så, men det at Modern Warfare kom, det var liksom, da bare eksploderte det, var, jeg synes egentlig bare perfekt timing av markedet og sånt der, så, og da er det bare å ri på dem. Ja, der minter vi på vår hashtag som er dataprat. Det kan dere bruke på Twitter, og gjør gjerne det, sånn at dere forteller deres venner som kanskje også er interessert i en dataprat, og følger med på oss her på Direkte TV. Og vi er også med på denne chatten som gjør at dere kan skrive via gammeldags kommunikasjonsteknologi på internett. Det kalles for Internet Relay Chat, eller IRC for kjennere. Så Einar, skal vi over til Digital Prize Winners. Det er en pris som Telenor ga ut i forrige uke, og vi skal spole tiden litt tilbake nå til vår sending forrige mandag. Da snakket vi med Daro Navaratnam fra D-Safe. Vi skal se 2 sekunder fra det intervjuet. Jeg glemte jo å si det, altså i forhold til D-Safe, dere er jo også, Telenor har jo en konkurransegående, som de kaller for Digital Prize Winners,
Og der har det vært 44 nordiske kandidater, og nå er det vel en finale igjen som består av 5 kandidater. Det er iSettle, Sounddrop, iFrap, Magin og dere i D-Safe. Ja. Og dette skal avgjøres på onsdag. Ja, det blir veldig spennende. Så jeg er presentert for juryen i dag, så de tar vel en avgjørelse i dag eller i morgen, så får de presentert det på onsdag. Mm. Så det er en pott på 200 000 kroner og mulig samarbeid med Telenor. Så vi er mest giret på å få et samarbeid med Telenor. Mm. Og penger til julebord, så klart. Da vet vi hvor pengene skal gå, i hvert fall hvis det... Nei, det skal vi ikke bruke alle pengene på det, nei. Ja, det var forrige mandag, og for øvrig så var tema cloud computing. Vi hadde også med oss Peter Flem fra IBM, og hadde en dedikert episode om nettsky-tjenester. Så håper det var interessant for en del. Men grunnen til at vi valgte dette klippet var jo egentlig i forhold til det vi snakket om, og det var jo nemlig da denne prisen som Telenor skulle gi ut, og det var 5 kandidater mot slutten, og faktisk så gikk det jo slik da at D-Safe vant hele greiene. Ja, flott. Gratulerer til dem. Absolutt. Så vår gratulasjoner kommer her fra både Einar og Jan Espen Pedersen fra studio her, og 200 000 kroner, det kom jo godt med for en startup. Absolutt. Så har det jo lenge vært snakk om at Spotify skal komme over i en sånn nettbasert tjeneste. Det vil si altså at du kan få Spotify via nettleseren, via HTML5-teknologi, at man slipper å ha applikasjoner. Da. Denne Spotify-klienten også, applikasjonen, er jo sånn som hver gang jeg starter den i hvert fall, så skal den jo oppdatere seg. Det er en ny versjon hele tiden og så videre. Så var det jo vel kanskje nærmest et slags rykte at Spotify skulle komme med også en HTML5-basert tjeneste, for her finnes det jo konkurrenter allerede. Ja, det rykte faktisk begynner å bli mange måneder. Jeg tror det var i august eller noe sånt det begynte å dukke opp. Så nå begynner det å vise at det ryktet er sant da. Ja, det gjør det, fordi at, og det har jeg ikke fortalt deg, Einar, men jeg har faktisk fått det. Så jeg tenkte å gi dere en live demo her og nå. Fint. Så sånn ser det ut, nettstedet. Altså, det ser jo nesten ut som applikasjonen, da, men dette her er bare via Chrome hos meg. Og så er det da lagt opp, altså du har vel antagelig ikke all funksjonalitet slik som du har i applikasjonen, men du har liksom top tracks, du har trending playlists, du har new releases, også recommended albums i toppen her. Og det begynner jo å spille umiddelbart, for eksempel denne Liv er så sweet med Admiral P, som jeg har litt sansen for tiden. For livet er så sweet, aha. Man øste som man så det, og livet er så sweet, aha. Prøv å tenke noe positivt. Og så er det jo noe med det at det er helt responsivt, ikke sant? Det begynner å spille umiddelbart. Så det er nesten som å føle at du sitter på applikasjonen her, altså. Ta for eksempel Top Tracks in Your Country nå. Det er Diamonds med Rihanna. Shine bright like a diamond. Og så kan du, ikke sant, i playeren her så har du volume, du har repeat og disse funksjonene. Hoppe rett ut, for eksempel. Skal vi se om man starter umiddelbart. Det er genialt. Og så har du søk. Er det noen favoritter du har, for eksempel? Skal vi se om vi har det her. Hva er det, om jeg har noen favoritt? Ja. Nei, jeg har ikke noen spesielt favoritter, sånn sett det. Nei, hva skal jeg skrive da? Disse, det er jo sånne symfoniorkester som lager spillmusikk, hva de heter? Play, ja. Skal vi se om vi finner Play her da. Også kanskje, hvis jeg klarer å finne det da. Jeg tror de har noen få spore. Thank you.
Ja, så det funker veldig bra. Ja, gjør det. Altså det har vært litt sånn rapporter om at Spotify har slett litt sånn økonomisk da, og å gå for en sånn webløsning er jo en god måte å hjelpe oss, så du slipper å støtte flere plattformer og flere forskjellige applikasjoner og sånt der. Mm. Så det er absolutt smart å gjøre noe sånt. De har jo også vært veldig liksom connectet mot Facebook en stund, og det var nesten sånn at du hadde jo ikke Facebook, så fikk du ikke Spotify heller, men det er i hvert fall blitt bedre det også da, sånn at du i hvert fall nå har valget med å ha en selvstendig konto utover Facebook da, men det er jo også en sosial integrasjon her med Facebook, at du kan, du kan hele tiden egentlig vise vennene dine hva du lytter på. Sånn sett så kan man jo få tips, og andre vil føle det er mer spam. Det spørs jo hvordan man ser det da. Men som du sier, det er jo det at de kommer da med en HTML5-klient. De gjør det i hvert fall veldig lett å bare gå inn på da play.spotify.com, som de holder på å rulle dette ut, så det er ikke tilgjengelig for alle enda. Men det er i hvert fall en god tjeneste for å komme rett til millioner av sanger, og nok en grunn kanskje for å kjøpe et sånt premium abonnement da, og betale for den tjenesten. Og det er jo flere og flere som gjør, så Spotify, selv om de kanskje ikke gnir seg ordentlig godt i hendene, så begynner det å hjelpe, og plateselskapene også begynner å bli mer og mer fornøyd, har jeg lest da. Ja, men det eneste jeg er litt sånn bekymret på er den offline-funksjonen. Jeg vet HTML5 støtter jo offline, da, men jeg er spent på hvordan det vil fungere på mobiler og sånt der. Da. Mm. Hvis at de da sier farvel til native applikasjoner. Ja, det er det vel ikke uttalt noe om, og jeg håper vel ikke at det erstatter native applikasjoner, fordi som du sier så er jo det så er det kanskje noe mer funksjonalitet i denne applikasjonen, og det sier jo også Spotify her at altså de oppfordrer jo egentlig brukerne også til å installere selve applikasjonen for å få the full Spotify experience, rett og slett. Så well done til Spotify, jeg har ventet på det, og nå endelig så er det på plass, sånn at det er enda lettere for meg å bruke dette premiumabonnementet mitt da. Så til Microsoft, det skjedde jo store ting omtrent med vår, mens vi snakket om cloud forrige mandag, så skjedde det ting i ledelsen der. Det er jo en person som heter Steven Sinofsky, som jo er et kjent navn. Det er gjerne han som har hatt disse, vært veldig synlig nå med Windows 8, for han har hatt en del av disse produktvisningene og keynotene, så han har vist Surface og vært en flink kar og vært i Microsoft i masse år. Ja, han er det. Han ble jo rykket opp til Windows da, etter Windows 7-suksessen. Så han har tatt over da siden da, og han har jobbet i Microsoft i, jeg vet ikke, var det 20-25 år eller sånn. Mm. Det er jo ganske lenge. Mm. Absolutt, så det er jo, virker jo litt dramatisk når han på en måte nesten på dagen sier takk og farvel, og dette brevet som han skrev til ansatte hos Microsoft er jo for så vidt publisert, og det samme er Steve Ballmer sitt brev. Og det er jo selvfølgelig litt uklart hva som er årsaken her, og hverken Sinofsky eller Ballmer ønsker vel å gå ut med den egentlige årsaken, men skal man lese litt mellom linjene, så kan det vel virke som Ballmer har ment at Sinofsky har hatt en litt sånn, kall det litt sånn, litt treg utrulling av Windows 8 og Windows 8-strategien. At det har gått litt i litt for tregt tempo, da, og at de rett og slett, og Ballmer ønsker at Windows skal gå enda fortere framover, og at Sinofsky var med på å hindre det, da. Ja, det var litt sånn rykte her og der at den var litt vanskelig å samarbeide med han innen de forskjellige divisjonene i Windows og Microsoft da. Mm. Blant annet mellom Office og Windows. Og en sjef som ikke er så god, enkel å samarbeide med, det vil stort sett ikke være selv lenge da. Så det kan hende
det kan være et av de punktene i hvert fall. Mm. Men han hadde jo da vært ansatt, som du sa, i masse, masse år, så det er jo kanskje litt rart timing at det plutselig skjer nå som Windows 8 og den jobben han har gjort med Windows 8 og alt virker jo til å være en real jobb som gjort her, og Microsoft har jo virkelig tro på Windows 8, og nå når de da bare et par uker etter lansering, så er det på tide for han å si takk og farvel. Hva tror du om timingen, Einar? Ja, det er litt rart den timingen der. Altså, nå så jeg at han ville ha lønn fra Microsoft ut året, så jeg synes egentlig han burde ha ventet til årsskiftet før de var annonsert det, egentlig. Ut året, altså når du har en sånn lederstilling hos Microsoft og bare har lønn ut året, det er vel i norsk sammenheng en ganske rotten avtale, men det er kanskje mye dårligere kår i USA? Ja, det er jo helt, kommer helt an på hva avtalen de har, men uansett tjener han jo ekstremt mye penger da, i forhold. Ja. Så jeg synes det er litt merkelig tidspunkt å gjøre det på. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor de gjorde det sånn. Nei, fordi at Windows 8 trenger jo ikke liksom noe skudd for baugen nå. Det skal bare være full kurs rett frem, og Microsoft liksom mener jo at dette er ordentlig stort. Windows 8 blir kjempesvært, og man skal helst ikke ha noen skjær i sjøen her da. Ja, sant. Men jeg tror ikke det vil påvirke så ekstremt mye sånn selve Microsoft og utrulling av Windows da, men det kan enda vil kanskje påvirke noe produkt fremover da. Mm. Jeg vet ikke helt, men vi vet jo allerede at Windows 9 er jo under utviklingen allerede, så det er liksom bare å vente på neste produkt sånn sett. Mm. Men det var enda 2-3 år frem i tiden. Ja. Så er det jo også titlen hans var jo da President of Windows and Windows Live, og den stillingen er det da en dame som har fått nå. Hun heter Julie Larson Green. Også vært i Microsoft en stund, og hun tar da over etter Steven Sinofsky da. Og nå er ikke det noe kjent navn for meg, men det jeg har lest meg til da, er vel at hun hverken er ingeniør eller, hva skal jeg si, en produktvisjonær da, at det kanskje kan virke som hun har fått stillingen litt fort og litt midlertidig her. Ja, det kan virke sånn. Jeg har sjekket litt opp på henne. Hun har i hvert fall drevet i Office da, og mye ansvaret for hvordan grensnittet er nå i dag. Både på Formetro og det ribbon-grensnittet. Så hun er den mest sånn designer, ser det ut som da, at hun kanskje ikke er den rette i stillingen der da. Mm. Jep, vi vet jo ikke så mye mer, men Steven Sinofsky er i hvert fall ikke med der mer, men det er vel en person som kanskje lett får jobb igjen. Det kan vel være noen konkurrenter også som kan tenke seg hans ferdigheter. Ja, helt klart. Jeg tror ikke han kommer til å vente lenge på å få et tilbud. Nei. Følg Direkte TV i sosiale medier, på Google+, på Facebook og Twitter. Direkte hver mandag, dataprat. Direkte hver onsdag, sosial direkte. Ja, vi må reklamere litt for oss selv, Einar. Vi vil jo gjerne at flere skal vite om oss, for jeg tror det er mange i Norges selv lille Norge som ikke har hørt om hverken dataprat eller direkte TV i det hele tatt. Så for å være klar på det, vi har altså noe som heter Direkte TV, som er nettstedet hvor direktesendingene skjer. Vi har to sendinger i uka. Det er på mandager, som er nå, hvor vi snakker om hvor vi har en dataprat, Einar Holten og meg selv. Og det er da hver mandag fra 21.30 til 22.30. Og på onsdager så har vi da et program som vi startet nå i høst som heter Sosial Direkte. Det er med Morten Myrstad og meg selv. Men der har vi også veldig mange spennende gjester. Og også nå på onsdag så kommer det to spennende kvinnelige gjester som er verdt å få med seg.
Så det skjer altså på onsdager fra 21 til 22. Alt skjer direkte, og det vil si at dere som ser på har mulighet til å skrive inn til oss, være med å påvirke sendingen der og da, og ikke minst også være med å stille spørsmål til gjestene våre. Så det er mandager og onsdager som gjelder å huske på, og vi har også sider på både Facebook, Google Plus og Twitter, som er verdt å følge sånn at man ikke går glipp av våre sendinger. Og vi har også da opptak som er tilgjengelig på YouTube. Der har vi youtube.com/sosialdirekte for onsdagsprogrammene våre. Og så har vi da også selvfølgelig alle disse dataprat-sendingene også på YouTube, men som også er synlig via direkte TV da. Når ikke vi er live, så ligger alt dette i arkivet vårt på direkte TV også. Og også for dere som lytter på lydpodcast, så er vi tilgjengelig også der. Og bare for noen, ja, jeg fikk først å høre om det da, men dette er et nytt prosjekt fra Google. Det er et spill. Har du hørt om Ingress, Einar? Nei, det er helt nytt for meg også. Ja, skal vi, altså de har en litt sånn kryptisk kanskje video. Skal vi kikke på den først, så kan vi snakke litt mer om det etterpå. What was the net effect of the Niantic project? We had crossed a threshold in which global security could be at risk. Decrypting the data was the mistake. This is not psychosis or some cognitive break, but an actual takeover of the mind. Much of the public sculpture found in our cities is based on design seeded in the human mind. Certain places have an energy that not only attracts people, but attracts events. The mission of 13 Magnus is to monitor the effects of mind hacking. Obviously, this will be done with the highest of security, to make sure that the ideas do not contaminate or threaten humanity. This all leads to Niantic. I know that many tools will be needed to fight this battle. You just have to know where to look and know what you're seeing. Portals emit exotic matter into our world, and that matter has certain effects on our world. I started noticing that there were energy fields, anomalies on Earth all around me. A few of them exhibit properties that are as yet unexplained. I know that there are others out there. What if they're already among us, but we don't realize it? And I must be prepared to work with them or fight them. They are coming. Something's wrong out there in the world. This doesn't feel like a scientific study. The one hope lies in understanding what happened at Niantic. Not all mysteries are solvable, but the joy comes in the pursuit. It's time to move, sier de her, og dette er altså et in-house-selskap hos Google som heter Niantic Labs, og de har da laget et spill for mobiltelefonen som du skal spille da, etter det jeg forstår, ute i gatene, og den benytter seg da av augmented reality, så du bruker da kamera etter det jeg forstår, altså for meg så er dette også litt kryptisk, og så vil det på en måte være elementer, og du vil kunne samarbeide med andre rundt i gatene som spiller dette her da. Og det er en slags problemløsningsspill da, hvor man skal løse oppgaver både sammen og hver for seg. Synes du dette høres spennende ut, Einar? Ja, selve konseptet virker ganske spennende. Men jeg vet ikke helt hva type oppgave du må løse da, men det er ganske stilig at de blander inn virkelig verden og dataverden da, på den måten der, med augmented reality og sånn. Mm. Og det er helt klart noe i den retningen spillet vil ta, muligens. Så absolutt, noe å følge med på. Mm. Og det å spille spill på telefonen begynner å bli vanlig etter hvert, og selv når man sitter på trikken eller på toget, så er det jo, går det en del i World Feud og Angry Birds har jeg sett da. Det er det. Men hvordan tror du folk vil liksom gå rundt hvis det er sånn at du må liksom peke med kamera rundt, og vil ikke det se litt rart ut da?
Det kan du nok gjøre i visse tilfeller, men jeg tror de fleste ikke har noe særlig stort problem med det. Men det kan være et lite hinder, da, tror jeg, hos enkelte. Ja, men det er rart med det. Bare den telefonen, når det kom på, hva var det, tidlig 90-tall, og det å ha den opp til øret og gå rundt i gata, det så jo andre folk på som litt rart. Så det har jo litt med hva vi er vant til, da. Ja, helt klart. Jeg husker det var, og spesielt når det kom handsfree, det var litt sånn sært at folk gikk og pratet med seg selv på en måte midt på gata, drithøyt og greier, så det var litt vittig å se av og til, men det er jo helt dagligdags nå, og du tenker ikke noe særlig på det. De som var ordentlig tidlig ute hadde jo de der gamle NMT-telefonene med batteri, vet du, så de hadde de slepet det med seg rundt i gata, men det var kanskje litt for tidlig ute. Ja, jeg tror det var kanskje hakket for tidlig. Litt upraktisk. Ja. Men så ble det altså mer vanlig å gå rundt med telefon, og etter hvert så ville det kanskje være helt vanlig å gå rundt og, ja, han der spiller Ingress, sier folk. Det blir helt vanlig. Så har jo Nokia sin tjeneste CityLens, da, der du bruker kamera til å se lokasjoner i området der du er. Så det blir mer og mer aktuelt å bruke augmented reality. Da er det kanskje mer praktisk når Google kommer med denne brilla si, denne glasses, at du kanskje får noe augmented reality med deg uten at det ser så... Uten at du kan gjøre det litt skjult, da. Litt mer anonymt. Ja, altså det er ikke dumt at du nevner det, for det er helt klart noe i den retningen etter spillet jeg vil etter hvert ta. Det er i hvert fall ikke forundret meg. Så tilbake til Nintendo, fordi at de hadde jo da en lansering av Wii U, og som vi hørte i intervjuet her da, i starten av sendingen med Erling Andersen fra Spillexpo, så skal også dette vises der, men dette er først og fremst nå lansert i Nord-Amerika, og hva vet vi om det, Einar? Ja, det var lansert nå natt til søndag, eller mandag i Nord-Amerika, og lanseringen ser ut som det gikk ganske bra. Det ser ikke ut som det var noe sånn problem med leveranse eller noe sånt der da. Men det er en del folk som har reagert på sånn day one patcher som kom da, på mange spill der du må sitte og vente kanskje en halvtime, time før du har lastet ned en liten patch til et spill, så du venter og spent og prøver ut da. Så det er en god del sånn sted der da. Men det ser ganske, det ser som det i hvert fall har vært en all right start, men det er kanskje ikke den største hypen jeg har sett da, forløpig. Nei, jeg så du etterlyste litt hype i en eller annen, om det var på Twitter jeg så det, at du ønsket at det var litt mer sånn trøkk, men det er kanskje fordi det ikke er så synlig for oss i Europa når det skjer i Nord-Amerika, eller? Ja, det er nok litt av det da. Men jeg føler liksom på nettet jo at det er liksom litt sånn forsiktig hype. Så jeg er litt usikker på hvordan vanlige folk da liksom kjenner til dette produktet her da. Men jeg ser i hvert fall, det starter jo med en gang med eBay, at folk legger ut, kjøper flere modeller og så legger ut en høy pris da. Så jeg sjekker eBay, og det ligger flere Wii U nå til over $2,000 da. Oi, så, det var, ja. Så det er absolutt et populært produkt da. Det er jo alltid folk som vil utnytte nye produktlanseringer på den måten da. Ikke sant, men hva vil den ligge på da når den kommer i salg? Det kommer jo i Norge den 30. november da, så den dagen Spillexpo starter, så det er en bra timing der. Og prisen er jeg litt usikker på, men den ligger på $350 da, i veiledende pris. Så jeg vil tippe mellom 3 og 3,5 tusen da, i Norge. I verste fall mer enn det, men det tviler jeg sterkt på. Og da er den tilgjengelig i to utgaver da. En i en basic utgave, og så en i en deluxe da. Og forskjellen er egentlig lagringen internt fra 8 til 32 GB, og så litt sånn ekstra ting av tilbehør da. Ikke noe sånn stort da. Så et spill av Nintendo Land da. I den premiumutgaven. Hvis du har Wii fra før, altså den forrige versjonen da, og du har noe tilbehør og sånt til den, vil du kunne bruke det om hverandre, eller må du kjøpe alt på ny?
Ja, den støtter så å si alt av vi tilbehør, så det er egentlig bare å koble opp og med en gang du får den og teste ut, så du slipper å bruke mye penger på å kjøpe nye kontrollere og sånt der. Så spør de i chatten om jeg skal kjøpe meg en. Ja, jeg har forhåndsbestilt, så jeg regner med å få en telefon på fredag neste veke. Du har kjøpt på eBay til $2,000? Nei, ikke så dyrt. Nei, jeg har forhåndsbestilt hos GameStop. Så, okay. Så jeg regner med å få en melding eller telefon. Er det der man skal bestille hvis man liksom skal ha det, være blant de første? Ja, du bør nok ha forhåndsbestilt for en stund siden. Jeg tror det er en av de første batchene allerede er full, for jeg, ifølge GameStop da, så er det stor pågang da. Så det var såpass stort at de endret litt policyen med tanke på forhåndsbestillingen. Altså nå skal jo jeg på Spillexpo da neste helg, og hvis jeg har en sånn i handen, skal jeg kjøpe en sånn til deg da, eller skal vi ha telefonisk kontakt og sjekke hvem som får tak i den først? Vi kan sjekke hvem som får tak i først, ja. Men jeg regner med du vil få prøven først, muligens. Mulig, det er mulig. Så vi får se. Da skal jeg i hvert fall sørge for å få sendt deg et bilde for å gjøre deg ordentlig misunnelig. Neida. Gni det inn. Sitte på jobb og vente på klokka. Ja. Skal vi se, det var en link jeg så du la inn i sendeplan fra en YouTube-trailer. Skal vi se på den kanskje? Ja. Hvis det er rette linken. Vi prøver. Kanskje. Vi prøver. Hvordan uttaler du det? TV? Det er bare TV. TV, det er ikke TV 2? Nei, det blir litt feil. Ja. Nei, altså, TV? Det er mange fine løsninger da. Men det var litt sånn reaksjoner på nettet da, angående den lanseringen da. Blant annet det at Nintendo ID-en som du oppretter på maskina, den er faktisk låst den. Så du kan ikke logge inn på en annen maskin. Jaha. Og det er en del klager på nå, ser jeg da. Men jeg ser jo også at etter hvert at Nintendo vil åpne for muligheter for å logge inn på andre enheter. Men det er ikke spesifikt av Wii U-a da, men for PC og sånt da. Med din konto på en nettside eller liknende da.
Så jeg litt usikker på hva de helt tenker på der da, men jeg tror det har litt med det at de leverer da digital TV da. At de vil ha mer kontrollen der da. Med det du kan se og spre til andre. Sånn at du kan liksom ikke sitte på to forskjellige maskiner og se på innhold med en konto. Mm. Så var det en ting med Nintendo TV da. Den er heller ikke tilgjengelig fra start da. Den kommer i løpet av desember. Og så sammen med tjenester som Netflix og Hulu Plus og Amazon Instant da. Så det er litt sånn, det ser som det er, kanskje lanseringen er litt sånn rusha da, men det kommer jo etter hvert hvertfall. Ja, Netflix begynner liksom å bli en applikasjon som er en slags standard nesten i hva som er av enheter for tiden. Ja, du får den til alt mulig rart, så jeg kommer helt klart til å teste det når jeg får videoen den helgen. Så, Men jeg er spent på litt, for den videoen jeg viser jo mye av ting som er i USA, og jeg er litt spent på hvordan det vil bli for Norge da, med tanke på sånn for sport og TV og sånt der da. Mm. Et begrep som jeg synes jeg hører mer og mer nå er the second screen. Altså det er liksom at man skal kunne konsumere noe på en skjerm, og så er du interaktiv på en annen skjerm. Så typ at du ser på TV, og så har du en applikasjon på et nettbrett eller en telefon, som gjør at du på samme tid er sosial, enten på Twitter og så videre. Men Nintendo har jo på en måte sin måte å gjøre dette her på, og det virker som de er med på dette med second screen, da, hvor du har noe på TV-en, og du har noe på denne skjermen som du har i hånda. Ja, det er absolutt noe som vil bli langt mye mer av i fremover, nå når tablets tar helt over for oss, sånn sett. Så den andre skjermen, det er jo, jeg tror NRK har begynt å eksperimentere litt med det. Mhm. Ja, det blir spennende å se hvor vanlig det blir, at man har liksom to deler, en del hvor man er sosial og en annen del hvor man konsumerer. Men for Nintendo sin del så har det jo direkte effekt da, i forhold til et spill eller andre ting det kan brukes til. Da. At det er direkte nyttig umiddelbart uten at man nødvendigvis må være sosial. Ja, og så er det at du også kan separere TV-en og kontrolleren da, hvis det er noen som skal se på et TV-program, så er det bare å switche spillet over til konsolen, også, eller til håndholden, og så kan du spille videre der da. Adobe har et forum som heter connectusers.com, og de hadde en stygg sak i uken som gikk, Einar. Ja, de har da klart å bli hacket, og en del informasjon har kommet ut da, av det. For 150 000 brukere, det er jo ganske mye. Ja, det er mye folk. Absolutt. Det var gjort av med en SQL injection, som det er ganske standard sånn når du skal hacke folk. Det du gjør er bare lage et tekstfelt på et forum, og så bare sender du en kode via den, og så ser du hva som skjer. Mm. Og denne databasen var kryptert med MD5, som jo vel ikke er så veldig sikker, slik at dataene da er kompromittert som netter, men Adobe de har gått ut og også bekreftet denne lekkasjen, og sier at de nå har resatt alle passordene på de kantene som ligger der, da. Men det er klart, utfordringen er jo kanskje ikke at folk ikke skal kunne logge inn på dette forumet, men veldig mange har jo dårlige passordvaner, så et passord som de bruker hos Adobe sitt forum bruker de rundt baut på alle tjenester, og disse passordene kan være på avvei, og da kan det være lurt å bytte passord rett og slett, og i hvert fall passe på at ikke man har det samme passordet overalt. Ja, det er litt skummelt å gjøre det. Altså, de fleste gjør jo det, og det er liksom det hackerne utnytter da. For det er ofte de samler informasjon fra mange baser eller mange nettsted, og så har de det liggende, og så får de en e-post, og så, det stemmer med den informasjonen vi har, og så, ja, han bruker det passordet, og så prøver vi det, og da er du, ja, da har du det du trenger.
Vi raser videre I programmet vi, og nå skal vi snakke om Windows Phone. Det noe, det rykte, eller det noen nyheter vi har å komme med der også, Einar? Ja, det et, jeg vet ikke om det et rykte, eller hva det skal være, men det ikke noe sånn offisiell uttalelse, så vi får bare ta et rykte stort sett da. Det Windows Phone 7.8 som visst nok skal være ferdig og klar for lanseringen da. Men vi får det ikke riktig ennå da. Det snakk om første kvartal neste år da. Så jeg regner med at Microsoft har begynt å sende ut til leverandører nå, og så blir det litt testing her og der, og så blir det tilgjengelig. Så det også kommer litt informasjon om litt nye funksjoner og sånn da. For 7.8 blir liksom den mellomstasjonen for dagens Windows Phone enheter da, de som ikke har Windows Phone 8, at du får da den nye startskjermen, og du får en sånn customizable lock screen sånn, når du låser den og sånn, og så det noe at du kan redigere MP3-er på direkte og litt sånn forskjellige små ting, sånn, overføring av filer på Bluetooth og litt forskjellig. Sånne ting som du burde ha. Ja. Mer å legge til der? Nei, egentlig ikke. Da raser vi videre. Jeg tenkte bare avslutningsvis vise en tjeneste som heter Wayback Machine, og det jo en tjeneste som har vært en god stund nå, og mange har sikkert et forhold til den, enten at de har vært inne på den på et eller annet tidspunkt, men kanskje det en og annen som også det nytt for. Tenkte bare avslutningsvis å vise noen sider. Dette jo på en måte etter hvert et ganske verdifullt arkiv, da, fordi man kan gå tilbake I tid og se hvordan nettsidene var en gang I tiden. Og tjenesten ikke 100%, så det ikke sånn at du kan se alle nettsteder til enhver tid. Og det en del elementer som kan mangle I bilder og en del ting. Da. Men ofte så kan tjenesten gi et veldig godt inntrykk av hvordan internett så ut for mange år siden, og nesten tilbake til tidenes start på internett. Tenkte bare avslutte da med hvordan dette så ut. For eksempel Apple da, som jo i vinden har vært I de siste årene. Sånn så jo da nettsiden til Apple ut. Dette her da I, skal vi se, juli 97. Og da ser vi liksom dette eple da I disse fargene, kjente fargene som de brukte, og en liten venstre meny, og selvfølgelig, du ser jo også at skjermene har begynt å bli, altså oppløsningen litt annen I dag, så for dette, det vi ser fra venstre til høyre, dekte jo en hel skjerm I gamle dager. Ja, det gjorde det. Så det var ofte oppløsninger på 640x480, og I verste fall lavere også. Ja. Ja, ikke sant? Så 640-480 var vel vanlig, og noen var kanskje så rå at de kjørte 800x600. Men skal vi gå til konkurrenten, holdt jeg på å si da. Dette et par år senere, 2009, sånn så Microsoft ut. Og du ser liksom enkle linker her. Det liksom tydelig at det URL-er da, som man kan klikke på her. Til de forskjellige produktene, produktfamiliene, backoffice, developer tools, office, MSN, Windows fra Microsoft her da. Google for eksempel, dette her I 99. Google Beta, altså Google var jo nøye med å kalle det Beta I lange tider, og var veldig så fargerik en periode. Ja, det var en gammel logo. jeg kan ikke huske å ha sett den der, men jeg har sett den første sånn, ja. Som liksom var offentlig. Liksom. Ja, for dette her ikke sånn den var fra starten. Dette I 99. Men så gikk de... Så har du på toppen her, så har du liksom denne tidslinjen da, som bøffrete sier fra I denne Wayback-maskinen da, så ser vi at det 7225 captures av Google, og jeg vil jo tro at de fleste siden som tatt her jo stort sett bare forsiden, som viser menyen og denne Google-logoen da.
Og sånn vil det jo da se ut ofte da, når det mangler bilder, så er det bare en liten sånn... Ja, bildet er ofte ikke fungerende på stegeren der. Ja. Her ser vi 2006, og det begynner jo å se ut sånn som det gjør den dag i dag. Liksom seks år senere. Så var det denne siden her. Husker du Alta Vista? Selvfølgelig. Det var jo mest brukt før Google kom. Ja. Og jeg brukte jo Alta Vista jeg også. Jeg husker liksom ikke dette designet så tydelig, men dette her er da i 10. mai 2000. Hvor de også begynte en del med disse direktoriene, da, hvor du kan gå inn i kategorier. Men de fleste brukte vel kanskje bare søket Alta Vista, stort sett. Og de kom jo da med image-søk. Du kunne også søke på MP3 og audio for å finne lovlig eller ulovlig musikksnutter på nett. MP3 var utrolig populært på den tiden her. Fra 97-98 til 2000. Det eksploderte. Til Norge da, så vg.no så sånn ut i 98. Og her, fordelen var at det var ikke så fullt av tjafs. Det var liksom derfra til dit, det var hele siden. Så du fikk noen hovednyheter, og du hadde en liten venstre meny. Og så hadde du da, se for eksempel her, så har de da en kategori som heter animert. Og hvis man trykker der, så hadde de da altså en egen sånn hovedmeny fra startsiden, hvor du kunne se animerte GIFs. Wow. Det var ordentlig banebrytende. Kjørst. så har du vært inne på VG i siste og sett de siste animerte GIFene? Så det har de kuttet ut da etter hvert som internett modnes. Jeg driver og kikker på mine sider som jeg var med å drifte. Ja. DSNorge.com og vfan.net. Jeg vet at mine gamle hjemmesider også her ligger lagret hos Wayback Machine, som er veldig, veldig morsomt å se igjen da, på ting man har gjort for mange, mange år siden. Det begynner å bli en liten historikk på det som har skjedd på internett. Selv om ikke det er veldig gammelt, så er det jo etter hvert noen år med historie som er morsomt å se på. Men uansett, Einar, vi er ved veis ende. Vi er faktisk litt på overtid. Ja. Og vi er tilbake vi om en uke, mandag. Hva blir det? Hvilken dato blir det? Det blir da den 26. november, ja. Ja, det er riktig. Så 21.30 så er Dataprat tilbake, men DirekteTV er altså tilbake allerede på onsdag klokken 21, men da med et annet tema, nemlig sosiale medier i programmet Sosiale Direkte med Morten Myrstad og meg selv. Men i denne omgang så sier vi bare takk for følge til dere som har sett på direkte, og dere som kommer til å se på opptaket i dagene og ukene og månedene og årene fremover. Yes. Takk for praten, Einar. Ha det.